Jo, da vi på kommunestyremøte i Aure i dag. De skal vedta budsjettet sitt. Og det ikke bare pire, det er litt knipe begynner å bli, men det går noe bra. De kommer over til enighet. Snart det jordtallet, og før det så skal vi trekke. Vi skal trekke NVNytt sin julekalender for i går. Og det vi spurte om, hva mange nummer er det som kommer ut på Nordvastnytt? Ja, det er 48. Det er 48. Det var noen som har tippet litt andre ting, og da er ikke de med i trekningene av gangen her. Men blant dem som ble uttrekt, så var det nummer 33 vi trekte i dag. Og det var hun Wenche Vevang det. Hun Wenche Vevang har vunnet. Gratulerer, Wenche. Hva du har vunnet? Jo, du har vunnet ifra Edøen Mekaniske. De har gitt bort noen lekeprodukter til en verdi på 640 kroner. Det er en fin bedrift det på Edøya der. Edøen Mek, det har de ikke rart. Se inn om hva de har der. Så, men gratulerer, Wenche. Du har vunnet premien for i dag. I dag er det et nytt spørsmål, og det spør vi. Hvordan Melodi Grand Prix-vinner har vært med Smøla Janitsjar som gjesteartist? Ja, hun var i Øvre Arena under åpningen på den. Hun har vunnet Grand Prix, folkens. Hva er det vi er ute etter? Klikk dere inn på nvnytt.no og være med i vår julekalender. Lykke til!